Ved Akademiet realfagsgymnas her i Sandvika så har vi elever som er veldig interessert i realfag. Og kanskje spesielt programmering, innovasjon, teknologi. Vi har fordypning i flere fag. Matematikk, naturfag, kroppsøving. Og så har vi i tillegg studietid som er på timeplanen. Jeg valgte Akademiets realfagsgymnas fordi at jeg ønsket meg et veldig godt læringsmiljø med engasjerte elever og lærere, hvor jeg har mulighet til å kunne utvikle meg på det nivået som jeg ønsker å være på. Vi har et læringsmiljø og for så vidt et miljø blant lærerne som er helt fantastisk, med elever som er interessert i å være her, og lærere som virkelig engasjerer seg for elevene sine og for skolen. Jeg synes det er like lett å jobbe med alle i klassen. Jeg føler at vi har et veldig godt samspill. Jeg deltok i kjemiolympiaden, og det gikk veldig fint. Jeg kom blant de 50 beste og var veldig fornøyd med det resultatet. Og gleder meg til å delta videre i kjemiolympiaden, helst komme videre til den internasjonale finalen. Vel, MOT jobber for bedre skolemiljø og evnen til å skape bedre miljø generelt. Så fra min vinkel i hvert fall, så opplever jeg det at vi er MOT skole som forebyggende for et bra klassemiljø og skolemiljø med oppmerksomme elever, så det blir mindre mobbing og utstenging og lignende. Så FTC er da en robotkonkurranse som dreier seg om å bygge en robot fra bunnen av til å utføre forskjellige oppgaver som det er mye av da, hvert år. Vi skal til Belgia 10. desember, og så er det Nederlands tur til 28. januar. Og så hvis vi kommer videre derfra, så skal vi til Benelux Championship i starten av februar. Og så håper vi på å komme til verdensfinalen, som avholdes i april. Høres dette ut som en skole for deg? Ta kontakt med oss. Du må gjerne komme på besøk eller på en hospiteringsdag. Og er du ganske trygg på at dette er riktig skole, så søker du allerede nå.